Jeg står her på hjørnet, ser frem til at tiden skal gå. Jeg er ikke så andre som klager på hvor hun ble tål. Om 4 minutter går tiden din ut. Da skal du få smake den sterkeste lut og stifte bekjennskap med Europark raskeste gut. Da tok jeg din knebel, og du skjønte jeg kom til skjevel. Forstå hvorfor jeg lever. Du ser vel hvem jeg er vel? Du, et øyeblikk. Dette her må være en misforståelse. Jeg har nettopp vært oppe på automaten og betalt. Han er jo 100 meter der vekke. Ja, takk. Jeg vet hvor han står. 750 kroner. Du har dobbelt parkert. Dobbelt? Dekket mitt er jo så vidt inn på den hvite stripen. Du ser det du også, Jan. Vet du hva? Dette går bare ikke an. Jeg går rett til sjefen din og klager. Her ble jeg hjelp av deg, han. Du kan banne hos deg, tja, all drit. Du kommer med prellator. Jeg har hørt verre ting ned på kajen der jeg kommer ifra. Du har 3 problem, den bilen der er din. For det andre er plassen her, Europark sin. Og så er det jeg da, så har denne vaktjobben min. Da tok jeg din i knevel, og du skjønte jeg kom til skjevel. Forstå hvorfor jeg lever. Du ser vel hvem jeg er vel? Hallo, parkometervakt. Jeg har betalt. Lappen blåste ned på gulvet når jeg lukket døra. Lappen skal ligge lett synlig i frontglaset. Det står jo her at jeg har betalt, og tiden har ikke gått ut. Lett synlig i front. Hør her, din smale. Jeg kommer til å benytte meg av klageretten. Jeg vil da bli hjelpet da. Han tyter 1500. Du har trippelpaket. Godt gjort forresten. Ja, ja. Men oppstillingsfeltene er jo alt for smal, din løk. Det går fint. Du er jo alt for bred. Du ser ikke da. Det er jo ikke parkeringsplasser her i denne byen. Dette får du ta opp med politikerne. Ja, det skal jeg fanke meg gjøre. Jeg skal personlig gå inn på rådhuset og snakke med ordføreren. Du verden. Jeg vil da bli hjelpet da. Sykehusplasser er der, så vi gjør det best. Hver syk, hver besøkendes bil gjør en hverdag til fest. Jeg må gå etter boke, har et vanntett system. At kone og de kalver er deres problem. Det er ikke min jobb å ta imot alle unger som kommer. Da får andre ta seg tom. Da tok jeg ved din knevel, og du skjønte at kom til skjevel. Forstå hvorfor jeg er vel. Du ser vel hvem jeg er vel. Nei du, vis noe lite grann forståelse da. Det var en fødsel her som var i gang. Jeg måtte bare hive bilen inn og løpe. Det er vel så da. Hva synes du prisene da? Det er jo til å flå folk, nesten 30 kroner timen. Det er jo helt vanvittig før. Dere gjør jo akkurat som dere vil. Du sier ikke det. Vet du hva? Denne boten her, den nekter jeg å betale. Så dere kan bare sende puringer til dere er blå i trynet. Jeg betaler ikke et øre. Hører du det? Og du, må bare gå til inkasso. Inkassofran. Da ble jeg hjelpet da. Blodfuger! Nå må du roe deg lite grann ned. Vi gjør en jobb for samfunnet. Samfunnet? Ja. Det er ikke samfunnet! Det er du. Du er helvende! Ja, det var så bra.